sekunder senere. Thank you.
tenk på det, dere. Her kjører vi gjennom byen. Det hele er over, og alt er gått bra. Takk, Egon. Fra Valborg og meg. Æsj, det var altså lite. Lite? Du overgår deg selv, Egon. Ja, hvordan klarer du det? Ja, han er genial. Nei, vet dere hva? Jo, Egon, du er genial. Uten deg så hadde ikke vi blitt til noen ting. Og nå skal vi, tenk på det, nå skal vi bli underdirektøren. Det er ikke dårlig, hva? Dårlig? Du er helmaks. Men det er Egon som skal lede og fordele arbeidet. Ja, han skal være formann. Ja, styreformann. Det er du som bestemmer. Han skal ha ansvaret. Det hele og fulle ansvaret. Ja, det er fint. Sånn skal det være. For da kan ingen ta oss på noe. Ikke ta det så tungt da, Egon. Det spiller av ingen rolle. Det er min skyld, alt sammen. Bare min. Hold opp da, Egon. Egon, det gjør ingenting. Ja, men dere har lagt hele deres framtid i mine hender, og jeg har svikta dere. Jeg har... Gi deg du da, Egon. Vi har hatt det mye moro. Ja, vi har jo kjørt tog og allting, vi. Ja, bare vent. Vi blir nok millionære en annen gang, Egon.